vet da pokker hva det heter her. Så det er en nydelig maikveld. Det er 4. mai, vi befinner oss mellom Gjende og Valdresflia. I kveld så skal vi begynne å marsjere litt innover sletta her med storsjekk på ryggen. Øystein skal også ha storsjekk pluss en dagstursekk på kassa. Så vi tenker da å overnatte en kilometer eller 2 innpå flyet her, og så gå turen opp til Høgdebrotet i morgen tidlig. Det ser greit ut her. Ja, vi har gått så langt som, hold deg fast, 1 kilometer. Det må jo drilles litt. Ja. Er du fornøyd med patenten til XP der, eller? Nei, ikke så dritgodt fornøyd egentlig. Du får litt håndleddstrening her. Det gjør man. Jeg spiser litt og lager meg litt digg, ja, og så ses vi etterpå. Vi gjør det, altså. Ses i morgen. Ok, da er det kvelden. Klokka er 10:10, og vi tenker å sette på vekkeren klokka 5:15 i morgen. Deilig å få litt fast føre oppover over fjellsiden, som for øvrig ser rett bak for meg her. Så da tar vi rett og slett kvelden. Så godt. 1044 kilokalorier. Det burde jo holde for det første henget opp til Høgdebrotet, tror du ikke det? Og foreløpig har det vært en fantastisk morgen her på nordsiden av flya. Så planen for i dag er at vi starter da her. Så krysser vi Ået her nede, Lærungsået. Og så er det opp den første kneika her som du ser. Jeg tror den er rundt 500 høydemeter. Det flater litt innover, og så er det siste kneika opp mot Høgdebrotet. Øystein rapporterte om litt dårlig søvn i natt. Jeg sov helt ok. Klokka er 7:10, og vi setter i gang nå. Altså her har vi et spor som går rett opp falllinja. Jeg tipper heldingene her er rundt 25-27 grader. Det går så bratt, det tapper lårene for krefter. Så hvis det er noen som har fulgt de sporene her opp mot Høgdebrotet og føler seg litt tom i lårene, så kan det være en ganske god grunn til det. Ok, da er vi ferdig med første etappe. Første seie motbakken på om lag 580 høydemeter. Så nå krysser vi da denne litt flatere etappen forbi et lite vann borti her. Så ser vi Høgdebrotet der oppe. Da er det vel om lag 650-700 høydemeter igjen. Det er en seig motbakke med andre år, som vi venter oss. Nå er vi ferdig med å krysse 2000 meters linja. Det er alltid en milepæl. Jeg tror vi begynner å nærme oss. Åh, for en utsikt, ass! Fy faen!
lurer på om det blir en tur bort på den jeg husker ikke hva den heter for noe. Nordøst for Steinflyttin. Den humpen der borte, den lille kollen i midten her. Så blir jeg litt sugen på å få litt høyde da, opp på Steinflyttin. Øystein tror jeg blir en her. Ja, ok dok. Da legger jeg frem meg kamera, og så jasser jeg går her. Jeg er glad i å bruke skarjern når vi begynner å lukte på harde flanker opp mot 30 grader. Liker bare ikke følelsen av å gli ut. Oppunder flanken opp til Steinflyttin. Men jeg digger ikke helt at det er så solpåvirket. Og så har jeg vært der 2 ganger før, pluss at Øystein sitter på høydebrottet og venter, og det er litt kaldt trekk i lufta her. Så jeg tror vi sier oss fornøyde her. Vender tilbake til høydebrottet. Deilig tilfeldig. Kan man fryktelig. Men er det reell sjanse for å gå gjennom, liksom? Jeg er ikke sikker, altså. Å gå gjennom og så bli sugd med under snøen? Kortest avstand. Jeg ble våt, men det kan være farlig det greiene her da. Når jeg tenker Lærungsdalen og flya, da tenker jeg å krysse elvekrysning. Bra! Det var nice. Ok, da er campen revet, og vi er snart klart til å gå siste kilometeren mot bilen. Vi la gårde herfra rundt 7:15. Det var fast og fint føre hele veien til topps, ettersom vi er såpass tidlig ute. Det er en veldig trygg tur å gå det her sånn, så lenge man gjør gode rutevalg. Så er det vanskelig å bli tatt av skred her. Det er såpass snilt terreng. Turen videre mot den humpen nordøst for Steinflyttin, den gikk veldig greit. Jeg måtte av med skiene et par ganger ned fra høydebrottet. Så var det noe bratt opp nordflanken opp mot Steinflyttin. Krysning av den åen her, det kan være litt små utfordrende. Det skal man faktisk ikke undervurdere. Jeg tror det faktisk var største risikomoment i dag.